Yes, yes. Hallo igjen, Jøte. Velkommen til mer Iguil spiller Final Fantasy 7. Hvor vi nå endelig beveger oss ut ifra Kalm og ut på Midgar area. Vi skal østover, for der var det en skummel type med svart hette eller noe sånt, og stort sverd som hadde gått. Og det kan man jo mistenke er Sephiroth, så da setter vi etter han, ikke sant? Men før det så kommer det litt nye battles her også. Dette er angrep på begge sider. Den tingen der, den stjeler fra deg. Den kan plutselig komme og stjele et item, og så bare i neste runde da, så pleier den å bare stikke av eller forsvinne fra battlen. Som resultatet da er jo at du kan bli frastjålet ting som da er tapt for godt, rett og slett. Men Red 13 har fått kraftig Quake-angrep fra Earth Materia, som ble kjøpt i Kalm. Mulig jeg kuttet bort litt av det, men har equippet noen nye Materia, så Tifa har fått litt mer magi, og Red 13 har jo blitt ganske sterk, i tillegg så har Iris selvfølgelig fått noe. Men ja, det er nye battles og nye fiender ute her på Midgar area. Har hatt litt tid off-cam hvor jeg har levelet opp litt også. Men jeg tok ikke med alle de battlene, for det ble ganske mange. Men skal ha med litt av de. Vi skal da bevege oss østover, som sagt. Det har jeg jo sagt allerede, men nå sa jeg det en gang til, så ja. Men stadig nye battles. Kan man bruke litt sånn her fancy limit break ting også. Den Red 13 sin er ganske heftig, tok 587 damage. Red 13 er ganske bra. Men det er kommer mange nye fiender ute nå. Nå er det på en måte en ny fase av spillet, så det er ganske mye sånn, blant annet at de kan gjøre ting, gi deg poison og blindness og litt forskjellig da, som gjør ting vanskeligere enn det hadde trengt å være ellers. Men man kan bruke da camera angles til å på en måte skue rundt og utforske områder, se seg rundt rett og slett, og der så vi et hus, eller et gårdsbruk eller noe sånt nå borti der. Her er det enda litt nye fiender da, ser ut som ja, nye fiender. Current party har da Cloud, Red 13 og Tifa. Som man ser, så Barrett og Iris går på egen hånd. Men nå kan man da bruke POS-knappen for å bytte på de hvis man føler for det underveis i partiet. Men ting begynner å ta litt damage. Her har vi 53 damage på den saken her, og så er det et par sånne små. Nei, det er morsomt med Final Fantasy-spillene, altså, for du har så mye mye sære fiende-design på en måte, og så mye kreativt så, ja, så mye rart liksom. Det er så mye variert, og det er gøy. Så vi får sett litt nye varianter av fiender og sånn etter hvert da. Så det var ganske seige, det tok litt tid, men ja. Snart litt level up og sånn også. Så her har noen av angrepene gitt oss sadness. Jeg er egentlig ikke helt sikker på eksakt hva det gjør, men jeg tror det går på accuracy eller noe sånt. Noen gjør at du tar mer damage og ja, litt forskjellig da, men den gjør et eller annet, men jeg vet ikke helt hva. Men der er dette huset som vi så i sted, med chocobos på, som i mange spill er, de er gjengangere i mange Final Fantasy-spill, og for så vidt
Det er vel i andre spill også i av samme på en måte firmaorganisasjon, men ikke Final Fantasy-serien. Det er litt sånn utbredt ting, Chocobos. Men nok en stille bakgrunnstjen. Det er mye bra bakgrunnsmusikk i dette spillet her, altså. Og i Final Fantasy-spill generelt. Absolutt, absolutt. Så vi får tips her da om å ri på Chocobos i stedet for å gå over dette store området som jeg er på. Ikke bare går det raskere, men det er også tryggere da hvis det er et skummelt monster som angrep hvis man gikk der uten Chocobos, eller det ble verre uten Chocobos eller noe sånt. Så vi kan jo prøve det da, og sjekke ut om det går an å ri på Chocobos. Det er jo morsomt det, å ri på Chocobos, så da er det... Det å ri på Chocobos, som vi kan prøve å se om vi kan lære noe mer av nå, ved å snakke med sønnen til han karen da, som, ja, han ba oss om å snakke med. Som vi gjør nå. Så det er subset med menyer her, og mye vitenskap å lære om Chocobos. Man må liksom gå på riktig område, og så må man ha med seg noen items for at de skal dukke opp, og så må man ha items for å roe de ned og sånn også. Chocobolur, sånn er... Rett og slett materia som man må equippe da, for at Chocobos skal dukke opp. Og greens, som er, ja, som du må fôre Chocobon med i battle for å få den til å ikke stikke av, eller noe sånt nå. Og da er det selvfølgelig, jo dyrere det er, jo bedre er det sånn, som hovedregel da, hvertfall. Så kan kjøpe sånn litt av det neste beste. For, kan du prøve å catche Chocobo? 13, ja. Trenger ikke så mye verd. Men, da har vi det. Så da må vi jo equippe denne Chocobolluren da, på en eller annen valgfri person som har plass på materien, eller som har materieplass å offre. Og Tifa har jo en materia slått ledig, som vi ser. Og derfor så kan vi da equippe Chocobolluren der. Så da, ja, har Tifa det. Og da kan man ved å gå over og se fotsporene da, så skal man forhåpentligvis kunne få finne fram en Chocobo som man går an å ri på.
Men da er det på tide å bruke litt POS og bytte om litt på characters. Da skal Red 13 få henge litt med Barrett en stund, mens Iris blir med i main partyet. Fordi nå kan det kanskje skje ting som det er som Iris gjerne vil være med på da. Eller, ja. Så man bare går rundt da, helt til man får møte på noen fiender. Og der er vel litt Chocobo, sammen med de andre da. Men den bare stakk av med en gang, så det her gikk jo skikkelig bra. Man må da være liksom veldig varsom med hvordan man oppfører seg rundt battles og sånn. For da kan Chocobon bli skremt da, og stikke av tydeligvis, som vi så nå. Så dette her er jo noe som kan komme til å ta litt tid. Yes, så dette her går heftig for seg mot litt sånn ugress. Men fikk Tifa level up, men det gikk ikke så bra med Chocobon da, så må man nesten prøve en gang til. Bare håpe på at det dukker opp en ny sjanse. Men nei, det var det ikke likevel. Nå skal vi ha med Iris. Vi måtte bare ha Red 13 innom så vidt for å fikse på litt materia og få bytte om på det så alle har riktig. Så det ble ikke bytte enda. Vi er ikke helt ferdig enda. Nei. Så vi fortsetter litt til med Iris. Nå i Chocobo-forsøk nummer to. Så man må prøve å mate den da, med disse Curial Greens for eksempel, så da blir den fornøyd på en måte, og da stikker den ikke av med en gang da. Så yes, der var egentlig Chocobon ganske fornøyd, men å bruke Quake-angrep, eller
bruker et angrep som treffer alle, eller som treffer Chocobone da, i det hele tatt, så blir den selvfølgelig redd og stikker av. Så, ja. Det funket heller ikke så veldig bra, da. Og disse elefantene gir jo da dessverre ofte sadness, virker det som, i battles med det angrepet sitt. Tifa har fått litt heal magic nå, men det kan ikke heale noe akkurat nå, det kan bare heale poison dessverre, så ikke noe å gjøre med det. Og der gikk vi tydeligvis inn i en battle uten Chocobos. Det er vel litt sånn sannsynlighet på hvordan man... hvor ofte de skal dukke opp og sånn, men... da dukket de ikke opp nå. Og de der virker det som har ganske bra magic resist, egentlig. Men da får man jo høre den flotte victory-tunen en gang ekstra. Og det er jo verdt noe. Men da, vet du, enda en Chocobo battle. Må få bare fôre den opp først, så den ikke stikker av, og så kanskje nå husk å ikke angripe den, for da stikker den av. Og det vil vi jo ikke. Dette ekskluderer jo da selvfølgelig å bruke angrep som har all, som angriper hele partiet. Men det får man bare leve med. Oh yes, så på tredje forsøket så fikk man da tak i en Chocobo. Så nå, vet du, kan vi ri rundt på den her, og ikke bare går det fortere, man slipper for så vidt battles i den grad man vil slippe det, mens man rir oppå der, pluss at det var jo da snakk om et eller annet monster som... det kunne være lurt å ri på Chocobo for å unngå. Så her rir vi rundt i vill fart på Midgar... nei, ikke Midgar, nei. Rundt på liksom områdene her. Jeg vet ikke om det egentlig hadde noen navn, ja, men det er jo bare deler av planeten. Så vi rir fort rundt i vill fart på Chocobone her. Og nå har vi kommet ut på noen sandområder, og der kommer det en slange etter. Det er litt sånn der... litt sånn som å spille Snakes på en måte der. Men det kan jo være ille hvis den får tak i oss. Virker som den følger etter.
Så ja, den følger nær etter. Men der har vi en slange som er ganske heftig spidda, kanskje av Sephiroth. Men da er denne episoden her blitt ganske lang, så da skal jeg avslutte den her. Så takk for nå, og bye bye.